Stavanger, the most beautiful city in the world. I dag kan vi by på noen riktig kjekke bilder fra Stavanger. Se på himmelen, sol og sol og sol. Ja, vi kunne jo bare håpet at det skulle være i det uendelige. Men det kommer jo dessverre noen regnbyger. Rekt nok ganske små da, i ettermiddag og kveld. Så får dere jo se på langtidsvarslet. Dere tror at det er en fornuftig plass å være hvis det er sol og varme du har lyst på. Og langtidsvarslet sier jo dessverre nei. Men i dag og i morgen er det tross alt ikke så helt gale da. Bortsett fra regnbyger. Ja, varmen i Spania den er ikke for høy, som dere ser. Men det er den eneste plassen i Europa der fremdeles er litt varme nå. Dere får ha en riktig, riktig god søndag både i Stavanger og alle andre plasser de måtte finne på å se denne videoen. Her i Merida er det byfest, det skal vi ut på nå. Ha en riktig, riktig god søndag, som sagt. Da er det opp til deg og meg, hva lei allting skal ta. Og husk på deg som Lenin og Marx og Mao sa. Og dratt til helvete. Jeg dratt til helvete. Mere sukkertøy og ikke mere lade, sleng i deg ut.